Ja, Terje, nå står vi her da, foran Ridegården. Hva er det som kommer her? Ja, her er det et fantastisk anlegg som ligger nå helt inntil heisen, veldig sentralt til. Her kommer det jo 44 utleieleiligheter og et fantastisk svømmeanlegg med både utendørs og innendørs basseng og eget basseng for unger. Og en ny restaurant skal vi bygge her, som blir veldig flott og med god serverings. Ja, hvordan blir det å bo her da, rett i bånd av bakken, tror du? Dette må være midt i blinken. Du kan si både sommer og vinter, du sklir jo inn her på ski, og du kan sykle inn her, gå inn her og slappe av før du går videre. Og så Talasso? Talasso blir helt fantastisk. Der kan du svømme ut og utendørs badebasseng, i tillegg til at du svømmer ut fra hovedbassenget. Ja. Det blir fantastisk. Når åpner det her? Det åpner 1. juli i 23. Da har vi åpning av halve anlegget, og så resten av anlegget åpner 1. juli i 24. Men hele utleieanlegget åpner 1. juli 2023. Hvordan går det med salget? Salget har vært helt fantastisk. Det har solgt 5 leiligheter siste uka faktisk. Så det er over all forventning. Vi har solgt nå 22 av 38 leiligheter. Og det er meget bra. Og så har du en ekstra enøk-sak her med varme. Ja, du kan si all varmen her er fjernvarme. Og det er jo biobrensel som kommer fra lokale anlegget her. Og i tillegg til så har vi varmegjenvinning i bassenget, som er meget spesielt, så vi gjenvinner både vannet og energien i bassenget. Mm. Så det skal være rimelig anlegg å drifte, og spesielt miljøvennlig nå i dag. Ja. Og parkering da? All parkering er under bakken. Alle kjører gjennom anlegget her, under bakken der, og rundt her vi går nå, så er det kun gåtrafikk. Gående. Så det er gåavstand til alt? Gåavstand til alt, ja. Og ingen biler rundt her. Her får vi da 600 nye senger på Beitstølen. Det vil være åpent hele året. Det vil bli en ny helårsattraksjon med spabad. Her er det grunn til å komme i oktober, mai, når som helst. Det er en ny attraksjon for Beitstølen, rett i skibakken. Her kommer det ny skiheis, sommerpark, sykkel, det er tursti, det er langrenn. Så hva skal vi si, Terje? Nei, vi gleder oss, og det er helt fantastisk, og dette blir faktisk mye bedre enn vi tror du håper på når vi startet det. Så dette gleder vi oss veldig til. Og det kommer til å løfte Beitostølen. Ja,